Takk, president. Jeg kan slutte meg til det meste, nesten alt, som siste taler sa i sitt innlegg. Vi har et godt helsevesen på veldig mange måter, men et av de områdene der Norge fortsatt har en vei når det gjelder en bedre helsepolitikk, det handler altså om legemiddelområdet. Og skal vi sikre likeverdige helsetjenester til alle av den beste kvalitet, så må vi også ha en legemiddelpolitikk som gir rask og god tilgang til effektive og trygge legemidler. Vi trenger bedre informasjon og tryggere bruk og håndtering av legemidler. Vi trenger raskere godkjenning og implementering av nye og effektive medikamenter, og vi vil få et mer smidig system. Det er derfor å komme nærmere disse målene at Høyre fremmer et representantforslag om raskere og bedre tilgang til legemidler. Og her, som på mange andre områder, er Høyre opptatt av å se muligheten og utnytte vårt potensial og bli enda bedre. Bondevik II-regjeringen fremmet en stortingsmelding om legemiddelpolitikken, og som Stortinget sluttet seg til målsetningene for. Og en rekke tiltak ble skissert for å nå målene, og en del er gjort siden dette, men mer må gjøres. Vi mener norske pasienter må få raskere tilgang til nye behandlingstilbud som er dokumentert trygge og kostnadseffektive. Behandlingstilbud og legemidler som kan gi pasienter bedre liv, som er dokumentert effektive, kan også redde liv. Men allikevel så blir det ikke tatt i bruk, og det skyldes et for kronglete regelverk og en for treg saksgang. Vi mener det er viktig at det finnes klare og effektive retningslinjer for innføring av nye behandlingstilbud i helsetjenesten. Retningslinjer må sikre rask saksbehandling og en åpen og forutsigbar prosedyre. Det er også viktig at det legges til rette for forskning, innovasjon og utvikling av nye legemidler og behandlingsformer. Og jeg viser også til et forslag Høyre hadde i fjor om en langsiktig strategi for biomedisin som vil legge til rette for en bedre utvikling av legemiddelindustrien i Norge. Dette kan både være en viktig næring for landet, og ikke minst vil det bidra til bedre helse, livskvalitet og behandling for pasientene. At befolkningen har rask og effektiv tilgang til legemidler de benytter, er både viktig for pasientene, men det vil gjøre systemet mindre byråkratisk. I innstillingen foreslås det at også apoteker skal få dele ut reseptfrie legemidler, som i dag er unntatt dette på grunn av informasjonsbehov knyttet til det. Ved tilsynet i 2009 så fant Statens helsetilsyn avvik på 18 av 23 sykehjem når det gjaldt legemiddelhåndtering. Og dette er svært alvorlig. Høyre mener det er helt nødvendig å iverksette tiltak som kan hindre feilmedisinering og sikre god legemiddelbruk. Kompetent personell og god utnyttelse av apoteker og farmasøytisk kompetanse er viktig. Og jeg vil vise til at Høyre i vårt alternative budsjett har bevilget 5 millioner til stimuleringstilskudd til kommunene. Dette skal gjøre dem i stand til å iverksette en legemiddelgjennomgang for pasienter som legges inn på sykehjem. Jeg registrerer også i år at legemidler som står anbefalt av Statens legemiddelverk får forhåndsgodkjent refusjon, fordi de er funnet både kostnadseffektive og virkningsfulle, men de blir ikke fulgt opp eller gitt av dette av regjeringen. Det viser at det er et problem med bagatellgrensen, og at den er for lav. Og flere legemidler som er rimelige bør kunne få forhåndsgodkjent refusjon når de er anbefalt av Statens legemiddelverk. I dag er grensen på 5 millioner, og det mener vi er for lite, og vi vil sammen med KrF og Fremskrittspartiet ha en vesentlig heving av denne. Dessuten ser jeg frem til at regjeringen nå følger opp dette i den nye stortingsmeldingen som er meldt.